Hvis du vil at vi skal vinne, så budskapet fra ekspertene fikk veldig klart. Ikke gjør noen ting! Altså, det greit å spille gitar, men du... Det handler om folk som er blitt fratatt levebrødet sitt. Det er fredag den 13. Og vi er i Sevilla. For et år siden. Velkommen til del 9 av ett år med virus. Det er altså ett år siden vi kjørte hjem ifra Sevilla. Det er noen som har skrevet at det er for mye priser, men når det gjelder gårsdagens utgave, så var det vel faktisk bare ca. 10 minutter, så var det resten. Det var helt nytt, til og med for meg. Så den litt over 20 minutters krig og fred-episoden, jeg hadde bare hørt halvparten av den, eller ikke det engang, så jeg. Altså, du ser jo minnet om hvor henne avspillingsknappen står når du går inn på en podcast. Så jeg hadde aldri hørt det der litt forfriskende innlegget det han fra Amnesty International. Så før vi fortsetter med fredag den 13. La meg høre litt av et minutt av han om igjen. Ja, jeg er Gerald Folkvart, politisk rådgiver i Amnesty International, og arbeider blant annet med menneskerettigheter i Kina. Gerald, her i Norge så bestemmer folk seg for at de skal gå på treningsstudio selv om de er i karantene. Det skjer ikke i Kina fordi myndighetene har sagt til dem at du skal holde deg inne. Er ikke det bra? Det at kineserne har blitt vant til å gjøre som staten sier, det er jo selvfølgelig ikke alltid galt. Og det fører jo til at folk gjør ikke dumme ting, rett og slett fordi staten sier, du skal ikke gjøre dette her. Det er klart at hvis det skal ekstreme tiltak til, så må myndighetene få ganske store fullmakter. Og det er også viktig å si at det er ikke et menneskerettighetsbrudd å sette folk i karantene. Det er ikke et menneskerettighetsbrudd å vedta portforbud og den type ting. Fordi hvis det er en krisesituasjon, så har staten rett og faktisk også plikt til å sette ganske mange menneskerettigheter litt til side. Og si, nei, vi må begrense bevegelsesfriheten. Man kan til og med begrense til en viss grad spredning av informasjon. Men det må alltid være begrunnet i at dette er nå nødvendig for å ta vare på samfunnets sikkerhet. Det kan aldri være begrunnet i å beskytte sin egen makt. I Norge blir det jo nå fremstilt som at portforbud er det verste som kan skje i menneskeheten. Men han har hatt portforbud her i aldri så lange tid. Under riksalarmen som ble vedtatt i dag, men en god del senere på dagen, så ble det jo bestemt at fra mandagen av mandagsmorgen, så var det ulovlig å gå ut av husene i det hele tatt. Alle måtte holde seg inne 24 timer, bortsett fra nødvendige turer i matbutikk, i apotek, eller i tobaksbutikk. Alle andre butikker, barer og restauranter måtte da stenge mandags morgen etter frokostservering. Men alle barene stengte med en gang. På lørdagen og søndagen var det ikke en eneste bar i distriktet her som var åpne. Alle holdt seg hjemme, så de tok hensyn til den riksalarmen egentlig lenge før han trådde i kraft. Nei, men skjønte jo når vi kjørte fra Sevilla at noe var på gang. Vi skal handle øl og vann for en måned og holde oss i huset. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Og etter dag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevognet. Altså, det er greit å spille gitar, men du...
er det galneste jeg har sett. Denne butikken her pleier som regel nesten være folketomme. Og nå er det kamp om parkeringsplassene. Det er rett og slett stappfullt av folk her. Jeg håper det er verdt i fremdeles har nok øl til oss da. Så har vi jo kommet hjem, og da er det jo på tide å få noe god TV-underholdning. Og hva tror du, Jakob, at de snakker om der? Så her ute og viser hvor folketomst der er i Barcelona. Alle holder seg hjemme, der er rett og slett utdødd. Det samme har de vist i Madrid. Ja. Det er ikke lov å reise ut av Madrid nå, og i Baskaland er det nesten ikke lov å reise der heller, det er omtrent like strengt, men de står faktisk og kontrollerer på motorveiene, så dere så at folk ikke kjører ut av Madrid. Det er ganske spesielt. De har så stengt barer på restauranter i Spania. Det er så dramatisk at det... Men nå sier det altså i Madrid, de skal stenge, de blir pålagt å stenge fra i morgen av, sier det her nå. Skal vi se, hva de synes du tar til å si? Spain. 4073 smitter. 4073 smitter i Spania. Jo, det er litt av en TV-underholdning vi kom hjem til. Det må jeg si. Barene venter ikke. Barene venter ikke til i morgen. De begynner å stenge nå. Jeg mener at hvis vi først skal stenge, så kan vi like så godt stenge nå. Så nå stenger barene i Madrid. Nå. Han innehaveren der sier at det har jo ingen hensikt til åpent, for der er jo ikke folk uansett. Så vi stenger nå. Vi venter ikke til i morgen, sånn som myndighetene sier. Vi bare stenger nå. Og se på T-banen. Jeg ville heller ikke ta T-banen. Valencia, de har jo en sånn kjempefest. I går så skulle det være et av de mest populære arrangementene i Valencia overhovedet. Det ble avlyst da i 12. time. Og nå avlyser de resten av festlighetene i Valencia. Det er jo ikke akkurat noe stort sjokk. Men det som skjedde i går altså, det er omtrent som at Norge skulle avlyse 17. mai. At det skulle være ulovlig å gå ut på 17. mai. Så gale var det som skjedde i Valencia i går kveld. Og nå er altså resten avlyst. Her taler presidenten Del Gobierno. Og jeg vet jo hva han kommer til å si. Ja, da står jo nederst der. El gobierno declara el estado de alarma. Er det nødvendig å oversette det til norsk? Jeg tviler vel på det. Jeg kan ikke filme hele talen hans med denne dårlige billedkvaliteten. Dessuten så vet vi hva det betyr. Som sagt, barene i Madrid de har begynt å stenge allerede nå. Og jeg tror det er mange andre plasser som kommer til å gjøre akkurat det samme. Nei, nå vil jeg høre hva han sier, så dere får ikke se mer. Ja,
Ikke sånn helt uventet, så støtter jo opposisjonen regjeringens kriseplan. Alt annet ville jo vært uansvarlig. Jeg så en pushmorse på VG som sier at Siv kan sabotere Erna sin kriseplan. Jeg vet ikke helt hvor mye det er i det. Men i Spania så får i hvert fall regjeringen full støtte av opposisjonen. Og det skulle jo bare mangle, rett og slett. Nei, det er ikke ofte du får meldinger om at det nå tar NRK ut alle programmene og sender bare nyheter i dag. Og det første vi får se da, det er at Norwegian permitterer 5000 ansatte på grunn av koronaviruset. 5000 ansatte går ut i permisjon, eller blir tatt ut i permisjon hos Norwegian nå. Det er jo helt utrolig jo. Langt der vest ved Santa Fe. Hei, bloggere! Det har regnt i natt. Men her synes jeg det var såpass fin regnbue, jeg måtte bare stoppe og ta den. Det er i ferd med å lette. Koronaviruset er her. New Mexico er på lockdown. Men jeg er fremdeles oppegående. Ha det bra! Sikt og teknikk og et fremtidsrettet blitt. Ha en virusfri fredag den 13. Velkommen til Dommedagsnytt, kanalen for deg som liker dårlige nyheter. Her er et sammendrag av de viktigste hendelsene for 2020. Alt som kan gå til helvete kommer til å gå til helvete i 2020. Først vil YouTube bli nedlagt i sin helhet av EU i et nytt direktiv. Direktiv 21, nedleggelsen av YouTube som trer i kraft 1. mars. Deretter vil resten av internett bli nedlagt. Man vil fremdeles ha en begrenset utgave av Facebook, hvor man kan poste kattebilder og korte videoer om sminkeprodukter. Alt annet vil bli slettet. Verdensøkonomien vil gå rett vest, og det er ventet at den norske kronen vil bli nesten helt verdiløs i forhold til euro. Av de få tingene som vil gå opp, kan det nevnes øl, som ventes å gå opp med over 100% eller mer. Året vil ellers være preget av koronavirus, tarmkreft, Alzheimers, benbrudd, diaré og oppkast, utslett, migrene, tannråte, gråstær, grønnstær, hjerteinfarkt og impotens. Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre, kanskje.
Cuando el mundo pierda toda magia, cuando mi enemigo sea yo, cuando me apuñale la nostalgia y no reconozca ni mi voz, cuando me amenace la locura, cuando en mi moneda salga cruz, cuando el diablo pase la factura, o si alguna vez me faltas tú, resistiré, erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel, y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Pedro Sanchez, statsministeren, var ikke engang ferdig med talen sin om riksalarmen før de første radiostasjonene begynte å spille denne her gamle hitten av Duo Dynamico, Resistere. Og det skapte jo et voldsomt sånn, holdt på å si, nå begynte jeg jo nesten å grine, altså det gjorde det. Det ble et veldig sånn samhold. Jeg har snakket om denne stasjonen som heter Quaranta Principales, som jo spiller de 40 viktigste sangene såkalt, med en heftig rotasjon, og så spiller de alt det gamle, alt det gode gamle. De satt denne her opp på en rotasjon på 4 ganger i timen til å begynne med. Så hele veien hørte du resistere, resistere. Nei, jeg begynner faktisk å grine når jeg tenker på det, for vet du, det var heftige tider. Dere så når vi var på Cash Fresh. Det siste gang jeg har vært i en matbutikk. Jeg er litt mer i farezonen enn Endre, så det er Endre som tar seg av mathandlingen. Jeg vet jo at det gir en slags falsk form for trygghet, for hvis Endre blir smittet, så skal det vel godt gjøres at ikke jeg også blir det. Men Endre er nå i hvert fall veldig nøye med smittevernstiltakene. Det som ble vedtatt, da, kan jeg bare gjenta det, det var at fra og med mandags morgen, etter at barene hadde hatt frokostservering, så måtte de stenge. Mens butikker, sånn generelt sett, de måtte stenge klokka 12 den mandagen. Bortsett fra matbutikker, og matbutikker som lå i supermarkeder, de fikk jo lov å ha åpent hvis de hadde, ikke hvis de lå langt inni, sånn at folk måtte gå forbi hverandre mye for å komme ut og inn, men de fleste har jo direkte adkomst til gaten, så de fleste fikk lov å holde åpent, men det var en del faktisk som måtte stenge, på grunn av at de hadde ikke god nok adkomst. Det har for øvrig blitt en stor diskusjon nå i det siste, det, men det kan vi jo komme tilbake til mye senere. Forosenteret, de har jo da nylig fått lov å åpne. De mente at det var for trange ganger. Det mener jeg også, så jeg synes ikke de burde få åpne.
Nå har jo grensen til Portugal nylig blitt stengt igjen. Og forosenteret lever vel 50% av folk som bor i Portugal. Det ligger vel, kan det være 500 meter fra grensen til... Ja, ikke mer enn 500 meter fra grensen til Portugal. Mellom Badaros og Portugals grensen. Så, men det er jo ikke bare grensen til Portugal som blir stengt nå. I forbindelse med en høytid som jeg ikke husker navnet på, så kommer nå før påske. Og i forbindelse med påsken så blir alle regionsgrenser på nytt stengt. Men så vidt jeg forstår, så skal alle regionsgrenser bli åpnet 3 dager, 4 dager etter påsken er over. Så dermed så skulle det jo være mulig å kunne ta et fly til Malaga og bli hentet ifra folk ifra Extremadura. Det var bare en tanke jeg plutselig fikk. Jeg vet ikke hvor mye der er i det, eller hensikter i det. Altså påsken er jo sånn mer eller mindre avlyst, da. Jeg vet det som er konklusjonen. Jeg kan jo melde fredag den 13. bortsett fra å sitte og se på TV utover kvelden og ble mer og mer... Jeg skal ikke si ble mer og mer deprimerte, for det var meg vel egentlig blitt allerede, at det skulle bli så gale. Og vi holdt oss inne, vi var ikke uten plass. Og det skulle jo vise seg at det tok 47 dager før vi kunne gå ut på normalt vis. 47 dager egentlig fra mandagen av, og ikke fra fredag den 13. av. Ja, den der resisteré, den ble spilt overalt. Det har kommet nye versjoner av den. Den helgen så gikk en artist som hette Ariel de Cuba i studio og spilte en plate som hadde klar til release på mandagen. Og den er der ingen copyright på, for han sa det var gjort for å holde folk hjemme i husene sine. Vi skal slutte med den, Ariel de Cuba. Han har lagt en video om innspillingen også. Du ser det er lagt i hjemmestudioen hans. Han holder seg i huset, sånn som han synger. Er det da noe mer å si? Jo, da kom en veldig kort, liten fortsettelse i morgen. Ikke så mye å berette i morgen, men det var noe som var litt spesielt. Som sagt, vi handler en del varer når vi kom tilbake fra Sevilla på fredag den 13. Og fikk egentlig alt vi skulle ha, toalettpapir og det hele. Det var egentlig aldri tomt direkte for noe, men det var jo en del varer det var lite av, for å si det sånn. Jeg tror bare at jeg slutter med å ønske alle en koronafri dag. Det er høye smittetall i Norge, hører jeg. Her i Extremadura har vi de siste dagene hatt svært låge tall, men nå er de 4-doblet. Sånn i forhold til norske smittetall, så er det nå fremdeles svært lågt. Men i løpet av 4 dager har det blitt 4-doblet fra det som ble sagt. Sånn, wow, nå er alt bra. Det er det som er problemet med å si at alt er bra, da tror folk at det er det. Nei, vi holder oss i huset, sånn som Ariel de Cuba synger her til slutt. Hold dere i huset dere også. Bli kvitt smitten. Vask hender. Bruk maske. Hold avstand. Ja. Ikke bli smittet av korona, så dere fremdeles kan se disse her rare bloggene mine. Om dere priser eller ei. En del av det er det, men jeg synes jo ikke at det er en rettferdig dom.
Nei, jeg har en koronafri dom. Jeg har en koronafri dag. Koronafri dag, her er Ariel de Cuba. Consejo de la Organización Mundial de la Salud. Si no haces caso, allá tú. Ariel de Cuba. Quédate en casa. Stay home. Oh, quédate en casa. Dale, quédate. ¿Cómo dice? Quédate en casa. No salgas, muchacha. Hay un virus afuera. Y el mundo está en candela. Ahí está el coronavirus. Mira, italiano y chino. Si no tomas medidas, estamos bien jodidos. Quédate en casa. Es por tu bien. Ese coronavirus no te mete en lío. Quédate en casa. Pórtate bien. Ese coronavirus no te mete en lío. Esto no es pa' juego, pa' el mundo entero. Político que siga tú, el planeta necesita de tu actitud. Ahora es el momento de actuar, esto coronavirus te vamos a parar. Quédate en casa, no salgas muchacha, hay un virus afuera. Si el pueblo de esta sale, tú sí que vale. Es el momento de decir hermano, que el mundo entero seamos paisanos. Es el momento de dejar rencor, envidia y ser familia. Quédate en casa, no salgas muchacha, hay un virus afuera. El mundo está en candela, ahí está el coronavirus. Mira italiano y chino, si no tomas medidas estamos bien jodidos. Quédate en casa, es por tu bien, ese coronavirus. No nos falle, porque la cosa está bien mala. O tú no has visto el panorama. Oh my God, oye, cuidadito, ese virus no falla. Quédate en casa, que por tu bien. ¿Cómo? El coronavirus no te meta el lío. Quédate en casa, pórtate bien. El coronavirus no te meta el lío. Quédate. Tranquilito ahí, bailando bachata con tu gente. Y dice así, mira. Yo me quedo en casa, en mi casa. Yo me quedo en casa, mi gente. Yo me quedo en casa, yo me quedo en casa. Casa. Nå tog et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.